Monster. Det er en kald vinterkveld. Hva holder Buster på med? Wow! Han tegner fyrverkeri. Buster er så opprømt, for i kveld skal han se på ekte fyrverkeri som skytes opp. Men vent, han har glemt noe. En god og varm lue. Sånn, nå kan de dra og se på fyrverkeriet. Åh, hva var det? Fyrverkeri lager høye lyder. Å nei, det skremmer Buster. Han liker ikke høye lyder. Å, stakkars Buster, han skjelver. Hva er det mamma gjør? Å, lekebilen til Buster lager høye lyder. Og det er ikke skummelt. Hva er den høye lyden? Det er bestefar med en fotballfløyte. Buster elsker fotball. Han bryr seg ikke om den høye lyden heller. Hva er det for en høy lyd? Å, det er popcorn som popper. Buster elsker popcorn og liker den lyden. Oi, fyrverkeriet er så fint. Kanskje høye lyder ikke er så ille likevel? Buster vil prøve en gang til. Oi! Se på det fargerike fyrverkeriet!